Alle hjem fortjener den beste presentasjonen. Vår oppgave er å få frem hva som er unikt med nettopp din bolig, og så fortelle denne historien direkte til kjøperen. Arbeidet med å finne kjøperen begynner vi med allerede på befaring. Hvem er i målgruppen for denne boligen, og hva skal vi legge vekt på for å nå dem? Kjøperen skal se for seg et hjem. Da er det viktig at boligen framstår fra sine beste sider. Detaljer er viktig. Vår oppgave er å vekke følelser. Verktøyene vi har for dette er engasjerende tekst, grundig informasjon og fantastiske bilder. Beskrivelse av nærområdet er svært viktig. Selv om vi legger vekt på at prospektet skal se bra ut, er det også et juridisk dokument som inneholder alle lovpålagte opplysninger. Det beste prospektet gir det beste resultatet.